Follestad, sesongens mest bittre tap mot Lørenskog i går? Ja, definitivt. Det var størstlig greier. Følte vi... Vi er ikke helt på samme nivå som vi var på bortematchen, men bra første, dårlig andre, og så er det jevnt til tredje, og så er det selvfølgelig fryktelig surt å tape den i siste sekund. Leder jo 2-1, og så blir det 2-2, og så til slutt så er det Lørenskog som stikker av igjen. Ja, det er det. Det er jevne matcher, og de har tatt det lengste strå nå de to siste matchene. Men det er ikke ferdig nå. Vi må reise opp der og være gode, og så... Får vi en seier der, så er det kamp igjen. Hva må til nå for å omstille seg og være klare til start i morgen? Nei, bare glemme den matchen i går. Det er liksom ikke noe å ta med seg, eller ikke så mye å ta med seg i hvert fall. Og så hviler bra nå. Vi har hatt en årlig trening nå, og så er vi klare igjen i morgen. Stemningen i laget er bedre i dag enn den var etter kampslutt i går? Det er den. Det var dystert inne i garderoben etter matchen i går, men vi er tilbake nå. En positiv ting med kampen i går var jo oppmøte på tribunen. Det var jo blått Jordal, mange hadde kledd seg blått og heide dere fram. Hvordan var det å komme ut på isen og se den blå veggen på tribunen? Ja, det var kult. Det var veldig kult. Så stort takk til alle de som kom der. Og så skal vi gjøre jobben i morgen, og så er det en ny match igjen på, hva blir det, torsdag. Jeg håper mange kommer tilbake da. Så det var fantastisk gøy å se at så mange hadde tatt turen. For med kniven på strupen så er det ingenting å holde igjen på, bare kjøre på nå. Ja, nå er det ikke noe vis å holde igjen. Vi må spille smart da, men vi må vinne i morgen. Det er liksom ikke noe tvil om det. Og så er det jo ikke greit at Espen får sin siste kamp på bortebane. Må jo i hvert fall inn til Jordal en gang til. Ja, jeg synes det.